Jeg husker at de synes at kulturskolen høres ut som noe som ikke var for oss. Jeg mener, vi har ikke noe piano. Men så trengte vi ikke noe instrument. De har jo alt som trengs til rom, instruktør og verktøy og instrument. Det eneste vi trengte var vel egentlig bare en unge. Her får ungene et lite pusterom fra det vante. De blir hørt, og de blir sett på en noe annen måte enn ellers. Det får utvikle seg både sammen med venner og alene. Det virker på meg som at kulturskolen er en slags, hva skal jeg si, mental ventil for mange. Det å få til noe i lag med andre, det å ha et felles prosjekt, og i det å få uttrykke seg selv. Ingen får til alt, men alle får til noe. Og noe er mer enn nok, skulle jeg tro. Og så er det slik da at noen av frø som blir sådd, gjerne blomstrer først om 20 år. Kanskje blir det lettere å ta ordet i en forsamling om du en gang har sunget Lille Måltrost fra en gymsalscene. Det blir i alle fall ikke vanskeligere. Blir du mer nøye på detaljer som vaksin, om du stilte ut treskjæringen din da du var liten? Kan det hende. Du blir så ofte målt opp mot andre. Her blir du målt opp mot deg selv. Og så handler det kanskje ikke så mye om å røre på seg, men mer om det å bli rørt ved. Vi sier så ofte at vegen er målet. Noen ganger er det faktisk helt sant. At det ikke er så farlig hvor du ender opp hen, men at du ikke sto fast der du var. Kulturskolen, heter det vist. Kanskje kunne jeg leit sjøltillitsskolen? En mestringsskolen? En, tja, finne seg selv skolen?